samspill. Hjertelig velkommen til samspill level 62. Vi sitter her i samspillkjelleren, noe vi har til vane for å gjøre nå. Jeg liker at vi veksler mellom samspillkjelleren og monsterkjelleren. Ja, det er monsterkjelleren. Jeg steiker, jeg sier ofte samspillkjelleren. Ja, vi har jo en samspillkjeller også. Vi har kjøpt underetasjen i familien til Mats sitt hus. Ja, det har vi gjort. Fordi du har en familie, Mats. Jeg har bare for å ødelegge, beklager, men bare for å ødelegge illusionen her. Vi er jo faktisk ikke i en kjeller. Det finnes en underetasje under dette rommet. Ja, det finnes, men det er en kjeller. Mm. Den illusionen har vi brutt ved flere anledninger, og fortalt at vi ikke er i kjelleren, at vi faktisk er en type første etasje. Ja. Men jeg har snakket med flere lyttere som har sagt, når dere sa det, så hørte de ikke på. Og har valgt å høre på og tro på illusionen om at vi er en kjeller videre. Men mentalt så er det alltid en av oss som er litt i kjelleren. Ja. Men fysisk, psykisk, seksuelt. Simen, Andreas og Mats, det er jo en luke rett ved siden av det lyser opp av den luka, gjør det ikke det, Mats? Ja, gud, det gjør det. Er ikke det nede i kjelleren her, da? Kanskje vi får ta en liten tur ned i kjelleren? Åpne opp, da. Går det? Ja, gjør det. Blir dere med, eller? Ja, vi er alle med. Ja. Ja, verden, det er gress her nede. Wow. Det er liksom, ikke teppe, men levende gress. Det er sånn, kjenn på veggene, det er sånn klisset og vått. Se hvem som sitter der borte. Hva er det som sitter der borte? Det er Tomdor, jo. Det er Tomdor som sitter. Hei, Tomdor. Nei, det tyder på at Tomdor ikke har lært seg å tale enda. Se hva han gjør med hendene sine. Han driver og slår seg i trynet. Han er bare uflaks. Han lærer seg å snakke fortløpende. Nei, han har lært. Hei, Tomdor. Hei, Mathildien. Du vet hva jeg heter? Jeg er fan av Moxmonus og Mariasmien. Du bor her nede i kjelleren og ser på norsk underholdning? Ja. Ser du bare på norsk underholdning? Ja. Jeg liker norsk produserte filmer av Jon M. Jakobsen. For helvete, la oss komme oss opp igjen. Vi snakker seiere. Møtte dere noen rare der nede, eller? Ja, du var ikke med, du. Nei, jeg ble her oppe. Ja, stemmer. For de hørte det. Snakket nede i kjelleren, men de gikk kanskje baklengs og opp. Første etasjen igjen mens du snakket. Ja, stemmer. Dette er jo en spillpodcast for de av dere som ikke spiller så mye. Og for de av dere som fortsatt hører på. Ja. Hei, velkommen. Hei til alle som ser på YouTube. Og hei til alle som hører på iPod. Vi er fire stykk R-A-S-dobbel H-Øl som sitter her. Det er meg selv, Ubaka Øpten. Og vers over meg. Hva var det du sa du var? Ubåt-kaptein. Men så snublet jeg på kapp. Så da ble det. Dette er altså dyslektikernes podcast. Det er det. Kan jeg tvers over det sitter i, Mats Eldøen. Skrått over meg sitter du, Mats. Mats Eldøen. Pappa Mats. Pappa Mats, ja. Jeg hadde lyst til å bryte av den flotte innledningen din med å fortelle om en leik som jeg brukte å leike før i tida. Ja. For husker du ikke, vi hadde en gang en episode som var sånn der spill du gjør i hverdagen. Ja. Og da hadde vi en leik som vi kalte for spektakelleiken. Husker dere spektakel? S-O-K-P-O-K, E-O-K, T-O-K, A-O-K, K-O-K, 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 L-O-K, L-O-K, spektakelleiken. Yes. Og da hadde vi, da tok vi forskjellige og utfordret hverandre da, med å liksom si forskjellige ting. For eksempel da, så kunne jeg prøvd meg på navnet ditt, som ville vært O-K-Dobbel-R-O-K. Nei, vent litt, det klarte jeg ikke. O-K-Dobbel-R-O-K, I-R-O-K, som I-N-O-K, W-E-R-O-K, R-O-K, O-K. Nå ble det hettene ved Oli ved Romsko. Ja. Det klarte de ikke, men da ville de da, på det tidspunktet, fått hånlatter, ingen annen straff, men... Av din vennigjeng da? Ja. Ja. Men sånn gikk det, var omgjørelse liksom, med å bli veldig god på å gjøre den der staving og... Er det en lek? Ja, det var en lek. Men kombinerer man med Andreas Tønnesland? A-rokka, N-rokka, D-rokka, R-rokka, E-rokka, A-rokka... Nei, Andreas. Nei. Og så sier hun, når du skal skifte liksom, og ha mellomrom, så må du si som igjen rocker. Ok. A-rocker, N-rocker, D-rocker, R-rocker, E-rocker, A-rocker, S-rocker, som igjen rocker, T-rocker, Ø-rocker, dobbelt N-rocker, E-rocker, S-rocker, L-rocker, A-rocker, N-rocker, D-rocker, Andreas Hansen-rocker. Ja, nå skjønte jeg at det var en like. Ja, ja. Å, bra like. Så altså til din venstre da, Mats. Ja. Nå tvers om meg sitter Peppe Simen, tidligere Wikipedia-Simen.
Det ble jo klargjort forrige episode, da vi fikk inn noen som hadde lyst til at det skulle hete Peppe Simen, noe du misforstod og trodde var Kjendis Simen. Men det var det ikke. Det var Peppe Simen. Men takket være batteri, Mikkel, så ble det værende. Men, du ble ikke hengende der, batteri, Mikkel. Det er et veldig godt forsøk, da. Ja. Men, altså... Med fare for at jeg plumpet ut på dette punktet forrige uke ja. Kan jeg her ta opp dette her nå? Kan jeg, er det riktig tid? Ja, ta det opp. For vi fikk en melding i oppfølgingsmelding da, utifra det vi holdt. Ikke fra vedkommende som sendte inn. Nei, det er sant. En annen. En viss Isabel. Ja. Isabel fikk jo jorda, tror jeg det heter. I-rocker, S-rocker, A-rocker, B-rocker, E-rocker, L-rocker, Isabel-rocker. Hun sier Simen fortjener ingen av kallenavnene han har fått. Er du utropstegn, eller bare leser du det veldig siden av? Jeg leser meg utropstegn. Ja. Og, det, og, vet du, og der startet jeg. Tenkte sånn, tusen takk, Isabel. Tusen takk. Du har hørt på, hørt den urettferdige behandlingen jeg fikk forrige episode. Så skriver hun. Ja. I level 61 sier han at Peppes ble etablert i 1972. Ifølge Wikipedia er året 1970 som er det riktige. Dette hadde ikke vært så farlig om det ikke hadde vært for at jeg, 10 minutter etter å ha hørt Wikipedia-Simen / Peppe-Simen si dette, får spørsmålet i quizkampen om nøyaktig dette temaet. Helt utrolig selvsikkert svarer jeg at Peppes ble etablert i 1972. Det må jo være riktig. Det var feil. Kampen endte 11-10. Jeg tappte. Og så har hun sett noe bildebeviset fra der har gjettet 1972. Vel, jeg er ikke god nok til å være Wikipedia. Nei, jeg er ikke god nok til å være Peppes. Hva er jeg da? Skam, Simen. Nei, du er fortsatt det beviser jo bare at du ikke er Wikipedia, Simen. Fordi du ikke visste det. Men Peppe, Simen, de er jo kjent for å ikke ha aller høyest IQ. Så du fortsetter. Nei. Du fortsetter som Peppe, Simen. Skrått over deg til venstre for meg har vi da Zombie Andreas. Ja. Som vi forrige uke, som vi også skal gjøre denne uka her sånn, lagde til en karakter. Mm. Vi skal lage alle som sitter i studiet her til spillkarakterer. Mm. Og forrige uke så var det du som ble til, som vi hilser på i stad da, nede i kjernen her. Tomdor. Ja, Tomdor. Tomdor, ja. Ja. Ja, ja. Det stemmer det. Vi skal jo lage en karakter denne uka her også, og det blir deg, Simen. Ja. Altså ikke den uka her, men i dag da, nå. Kosmetikkongen befinner seg nede i Zanzibar akkurat nå med sin Frost Andersen. Koser seg Max im alt. Han la igjen denne på vår lille Facebook-chat. Skal vi høre det her? Hei, jeg må bare si det at nå sitter jeg nede ved poolen og drikker en rolig bjørnunge som heter Safari. Og så må jeg også si at julegavetipset vårt, altså Ready Player One, det er innertier. Hoi hoi fra Zanzibar, Hakuna Matata. Jeg vil bare si at det høres ut som Stian lyver. Han drikker ikke en rolig bjørnunge. Han høres ut som han har drukket bjørnunger gjennom hele dagen. Ohoi, ohoi. Vi skal snakke om flere ting i dag. Simen, hva er det vi skal innom blant annet? Vi skal se ned i et skattkista vår. Etter de skattene av noen spill som vi kan spille flere ganger selv vi har spilt i før. Ja. Det er litt som sånn, den der kjæresten du hadde på videregående. Sånn, på en måte, hver gang det blir slutt med noen andre, så går du tilbake igjen og sex med henne. I hodet ditt, i hvert fall. I hodet mitt! Vi skal selvfølgelig ta en liten runde på hva som har skjedd i spillverdenen vår den siste uka. Og min Frost Andersen, midt oppe i ammetåka, har anmeldt, skal jeg avsløre det? Et spill? Ja. Hun har anmeldt babyen. Babyen var ganske stille og rolig, men så var den bedre etter hvert. La oss kjøre en liten jingnett her, og så komme oss litt mer inn på spill. Samspill. Jiggenetten var der, Yber. Og hva har skjedd i vår spillverden? Vi starter rett på deg, Andreas Tynneslund. Du, i min spillverden så har det skjedd så mange. Neida, jeg har fått min... Jeg er jo blitt fan av Steam, da. Synes du Steam er gøy, jeg? Ja. Blitt spill som man kan spille der. Så jeg gikk for et, håper å si, promiskuøst prosjekt. Det kan vi ikke kalles det, men jeg kaller det. For å ha ligget med Mac-en? Ja. Jeg har fortsatt en CD-rom, og en veldig flat penis, selv om den er den største i samspill. Ekstremt flat. Nei, du, så jeg har lastet ned et gammelt spill, som jeg har spilt før, som jeg er veldig fan av, som jeg trodde ikke kom til å fungere, men det gjorde det. Rome Medieval Total War. Drit i Rome bare. Men Total War Rome? Nei. Medieval War? Ja. Okay. Total War Medieval 2. Mm. Ah, ja.
Og det er jo det perfekte spill, det du skal ta over Europa. Det har jo alltid vært en barndomsdrøm jeg har hatt det, å ta over verden. På mest mulig bestialsk vis. Og her gjør du det da, og jeg er jo nå England. Ja. Veldig trygt der ute på øya mi. Ja. Og så skal du liksom da ta og bygge deg opp en her da, tenke på økonomi, og du må også bygge masse kjerker, for du må ha pavens liksom, paven må være på lag. Ja, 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 helt til du vil skille deg fra kona di da, og så får du ikke lov av paven, og så lager du en egen kirke. Ja, nei, oi. Var det det Martin Luther gjorde? Nei, Henry, altså kong Henrik den femte. Okay. Da han ville skille seg fra sin spanske kone for å gifte seg med Anne Boleyn. Stemmer det. Men i det spillet her, så kan du også kuppe pavemakta. Overraskende mye kunnskap fra Peppe Simon. Ja, fortsatt. Jeg har reagert på det. Men det er noen Peppes kunnskap. Kanskje det er, sånn kanskje det er kunnskap Simon som kommer tilbake? Er du fortsatt å snakke til Andreas? Ja, Og så kan du, da kan du drepe paven da til slutt. Og så kan du kuppe det sånn at du alle kardinalene er dine. Og da blir du, får du all makt. Og så skal du ta over hele verden da. Jævlig fett. To spørsmål. Ja, spørsmål. Simon, kast. Et spørsmål om gameplay. Ja. Jeg liker Total War-serien, eller jeg gjorde det da jeg spilte Total War Shogun i kanskje sånn 2000, og Total War Rome, som jeg har spilt. Men jeg har alltid hoppet over selve slossingen, altså Auto Resolve, ja. Fordi jeg liker det kartspillinga. Ja. Det det jeg liker. Men kartspillingen er veldig bra, ja. Men det er ingenting som er sånn en følelse når du har, for du får sånne enheter med tropper, ja. For eksempel sånn pil og bue, England er veldig god på bue, long bow folk, og da har du masse tropper med det, mm. Og det er så utrolig deilig når du går mot en fiende som har masse hester og sånn, så setter du opp sånn 200-300 bueskyttere mot den ene gjengen med hester, og så bare sier du sånn ildpiler og bare blæst på, og se hvordan de kommer mot deg og prøver seg så godt de kan, men de bare faller en etter en etter en etter en, og så dør de, og så er alle borte, og så har du følt at du ikke har gjort noen ting, for du har ikke tapt noe, men du har bare drept uhorvelig mange av fienden. Du sier du spiller på Steam, er det da altså på din Mac? Det er på min Mac, ja. Min god gamle Mac. Min Mac, som er 10 år gammel snart. Begynner din Mac da etter cirka 10 sekunder inn i spillet med det her? Føder nei, men sønnen min som ligger ved siden av meg. Ok, nei. Det var dårlig invitasjon, jeg mener mer. Det er dette jeg mener. Det er vifte du prøver å illudere. Ja, ja. Nei, nei. Det er det som er fascinerende. Fordi det spillet her har klart å ha blitt redusert såpass heftig i liksom størrelsen, eller jeg vet ikke faen hva det er for noe, som gjør at det er plutselig ikke så mye pes å gjøre det. Og jeg er veldig fan av de Total War-serien, så jeg kjøpte Total War Rome 2 på min Mac. Mm. Og det var jo 500 kroner rett ut av vinduet, fordi det går jo ikke an. Men du vet at du kan få refund på Steam? Hvis ja, du ikke fikk... men jeg kjøpte det ikke på Steam. Jeg kjøpte det på App Store. Jeg kan også få refund der, men Simon Hovd, jeg har på meg lue indørs, jeg er en rebell, jeg er ikke en fyr som gjør regnskap og... Jeg vil bare tenke at du går på teaterskolen. Altså, du har ikke, så vidt jeg vet, en jobb ved siden av, for det har du ikke tid til. 500 kroner for deg er jo 3 uker leving. Men Simen, har du vært på teaterskolen noen gang? Vi har rom fulle av den dyreste silke. Vi har andre rom fulle av den lekkereste mat. Selv, ja, det er det jeg gjør. Stjerne og selger silke. Så hvor mange ildpiler av 200 mulige gir du dette spillet? 230. Oi! Det er det beste strategispillet som finnes når du får religion og krig sammen i en greie. Og i tillegg kan du sende prinsesser rundt omkring. Selv om det burde vært prinser også. Tenk deg at du gleder til Total War IS da. Når du får religion og krig sammen. Stemmer det, og fremmedkrigere. Ja. Mats, ja. Hva skjedde i din spillverden? Jeg har spilt et spill som flere av oss har spilt. Nei. Jo da, wow. Nemlig Fire Emblem Heroes. Oi. Ja. Har vi snakket om det her på radioen da? Nei. På radioen? Nei, det... På radio-lignende mediepodcast? Kan jeg bare da forsikre, har du brukt penger enda? Nei, det har jeg ikke. Åh. Oh. Fire Emblem Heroes er et spill som det er Nintendo som gir ut da. Det er det andre spillet tror jeg som Nintendo har laget for iOS. Ja. Ja, tredje hvis man ikke tenker på Pokémon. Ja, det er jo Niantic da som har det. Og det går ut på at det er en kjemperar historie. Du er på en måte en sånn fyr som kommer til en verden der alle slåss med hverandre, mm. Og du er på en måte en som styrer forskjellige helter som knytter seg til deg. Og så går du inn i forskjellige kamper der, som er sånn turn-based strategy. Ja. Så litt sånn som hvis noen har spilt Advanced Wars. Det er liksom sånn, fienden har 4 enheter, du har 3 enheter, og så har du liksom en
en enhet kan skyte pil og bue, og kan skyte da to rubrikker. En kan ha spyd og gjør mye skade mot skjoldenheter, liksom sånn. Det et system der. Det en sånn der steinsakspapir ja. Makt, eller sånn advantage. Ja. Ja. Så du gjør det. Og jeg har blitt og så spiller videre. Og jeg ble i begynnelsen skikkelig hekta, synes det var kjempeartig, og spilte level etter level etter level, Snake med unna familieselskap for å spille det. Så, ja, skikkelig altså. Så at du ikke dro det? Eller gikk det på do og latt som du måtte bæsje? Ja, stemmer. Ja. Og ikke, men bare sånn for å sørge for at ikke folk trodde at de var dårlig i magen og sånn, så satt de med på et annet rom enn toalettet. Så at de gikk ned for å gå på do, gikk på do, spilte litt der, og så tok de andre, liksom, og hva heter det, liksom, delte opp tida i var borte, på å også sitte inne på et soverom og spille der. Men da tror jo folk at du var på do. Ja, men ikke hvis de, det er mer sånn, hvis de går ned og kjenner på dodøra, så er det sånn der... Ja, så er det ja. Mer sånn, hæ, hvor er Mats? Når du ja. Kom ut igjen, så hadde det vært unnskyldningen din, når ja, du kommer opp. Ja, jeg måtte skifte klær. Ja, på grunn av gulup fra sønn. Ja, for eksempel. Ja. Men hadde du med deg skiftet i den situasjonen? Ja, det her var i Tromsø. Men, det som jeg ble skikkelig hektet, og nå har jeg helt sluttet. For det gikk opp for meg at det var, du vinner nye helter hele tiden, og så jeg plutselig sånn, vent litt, jeg har jo ikke... Og jeg har jo fem andre helter som jeg har funnet på level 1, mens de hovedheltene mine var på level 17. Og så måtte jeg begynne å levele opp alle de der på level 1, og da fikk jeg helt angst, altså. Det er litt sånn som jeg har det med makrell tomat. Jeg spiste jo ikke det frem før jeg ble 24 eller noe sånt. Nei. Og jeg fikk totalt hekta. Spiste det hver dag i et par måneder. Ja. Sluttet totalt. Kjempele. Ja, ikke sant? Kunne ikke takklakke å ha det. Det var ikke noe leveling opp der, men likevel. Jeg kjenner at det er samme grunn til at jeg ikke liker Hearthstone. At jeg liksom, jeg vil ha... Bare det der liksom, vi vil ha fire stykker sånn, ja. Som vi kan gjøre så bra som mulig, og så er det sånn. Men jeg driver liksom å kjøpe nye pakker, få til en ting sånn, og jobbe, og lage sånne der masse greier. Jeg blir gæren. Ja. Visste du at det kommer i mars, kommer det 136 nye kort til Harald? Å fy faen i helvete, jeg blir gæren. Så Mats, hvor mange familieselskaper av 17 i år obligatorisk gir du? Nå hørtes jo ut som jeg synes at, det å være i familieselskap var negativt da. Nei, jeg bare sier det siden du var i familieselskap. Ja, sånn ja. De vil gi det 10 av 17. Ja, overraskende mye. Ja, ja, kjempefint. Simon? Ja, når lytterne hører dette. Ja. Som da er mandag. Ja. Eller hvis man hører det den dagen det kommer da. Ja, ja. Så har jo Nintendo Switch kommet ut i den store vie verden. Yes. Men når vi tar på dette her, så har den ikke kommet ut. Nei, rest in peace. Ja, rest in peace. Ja. Så som jeg var i forrige level, så er jeg jo litt sånn ventende da. Ja. På at den Switchen skal komme. For jeg vil liksom spare den der intensive spillingen som jeg kommer til å gjøre til Zelda. Mm. Men jeg har spilt et spill som Stian, kosmetikkongen, rest in peace. Anbefalte da han var... Var på turné, og det er et spill jeg har faktisk lyst til å tipse deg om, Andreas. Oh. Og det er spillet Stardew Valley. Stardew Valley? Stardew Valley. Fy faen, det skal jeg også skrive om. Ja, Stardew Valley er et spill som er laget av en fyr. Ja. Han har gjort alt sammen, bortsett fra det jeg liksom, å distribuere det da. Og han har brukt det som sånn 5-6 år på å lage spillet. Ja. Det er en farming simulator. Ja. 2D sånn pixel-grafikk. Kjempepen sånn 16-bits-grafikk. Stian har befolkt det ja. hardt. Ja. Og det er liksom sånn det har så utrolig mye skjerme. Altså historien er enkel. Du flytter for å ta over gården til bestefaren din i en liten sånn bygd. Og du skal sånn plante frø og vanne det og snakke med folk som bor i byen. Kjøpe frø, plante. Og så blir det selvfølgelig mer og mer ting etter hvert da. Altså du skal delta konkurranser. Du skal gi gaver til folka i byen. Så det er liksom sånn Harvest Moon møter hva heter det andre spillet? Farming Simulator? Jo, men altså, så vidt ja. Og det er liksom du kan fiske. Altså det er bare sånn, det har vært så avslappende ja. Ja. Det har vært litt sånn, når jeg har kommet hjem fra jobb og vært litt sånn sliten, så har jeg sånn en time med det har vært sånn. Gir det deg litt den følelsen? Er du glad i Monsen og han er på tur? Se på de NRK-programmene og den smude musikken som er i bakgrunnen? Ja, altså
hvis den gir deg den følelsen av å se på, for jeg elsker å se på det, da blir jeg helt sånn der, åh, skulle ønske jeg bare var i en skav et eller annet sted. Hvis den kan gi meg den følelsen, så skal jeg prøve det. Absolutt. I dag. Det finnes på PlayStation, det finnes på Xbox og PC og Mac, og det koster 100 kroner på Steam. Jeg var veldig positiv, veldig lenge, når du pitchet det inn, helt til det kom et aspekt av andre mennesker. Det er det som er det fantastiske med Farming Simulator, er at du er helt alene. Det er ingen andre i den verden. Helt totalt lost. Så jeg... Lars Monsen. Ja, nettopp. Ja. Jeg elsker også Lars Monsen. Vi skal bare siden vi på det toget av å anbefale ting som får oss til å bli avslappet og god. Ja, har dere sett YouTube-serien Primitive Technology? Ja. Du har sett det? Jeg har sett ganske mye på det. Han som er ute i skaven og bare bygger og bygger. Ja. Utrolig deilig å se på. Hver gang det er anbefalt på Reddit, for eksempel, så er det bare sånn meditativ, super relaxing to watch. Så er det bare en fyr som er, du kan jo si det. Du. Ja, altså det er en fyr som i New Zealand eller sånt, har flyttet ut i skaven, og driver og lager ting sånn som man lagde i gamle dager. Da. Så han... Og filmer hele prosessen, som sagt. Å, men som har laget kameraet sitt også på gamle måten. Hei, hei. Han later ikke som han i gamle dager. Han bare viser hvordan man lagde ting i gamle dager. Alt fra hvordan man lager et leirhus, til hvordan man lager vannbøtta, hvordan man lager pil og bue. Han jobber i leire, da, sånn. Ja, og det er ikke en video som er på 2 minutter. Det er liksom 17 minutter, så du blir overrasket når den tiden er over. Du bare sånn, jøss, det var smooth å sitte og se på. Det er veldig deilig. Men blir man sånn, du kan ut og lage leirhus etter at du har sett det, liksom? Nei, det er faktisk, jeg tenker mer sånn, han bruker så, altså, han lager en leirklump, han brenner den i en liten sånn keramikkovn han har laget. Altså, det tar sikkert 2 uker å lage noen ting av de tingene som han lager. Ja. Så det er ikke sånn at du tenker sånn, åh, der skal jeg gå ut og lage. Du tenker mer sånn. Sa du hva han het, hvis noen har lyst til å gå og sjekke han ut? Boy. nei, jeg sa det ikke. Primitive Technology heter YouTube-serien. Ja, da finner man det. Ja. Olli? Ja, selv så har jeg jo spilt cirka, jeg har jo fortsatt en kid hjemme da, sånn som deg, Mats. Ja, det er godt å høre. Flyttet ut henne. Nei da, han har så vidt begynt på, han har begynt på høyskole da, i Drammen, på byggtech og maskin. Oi! Så nei, men jeg har spilt... Er det høyskolefag? Ja, det er blitt... Yrkesutdanning, vet du. Ja, på høyskole. Jeg har spilt litt sammen med deg, Simon. Ja. Jeg har spilt Heroes of the Storm. På Steam, nei, på... På Blizzard, eller altså på Battle.net, men det heter vel ikke det lenger, tror jeg. Nei, det heter... Jeg tror det bare heter Blizzard, ja. Blizzard.net, eller... Og det er fordi du anbefaler det. Har du spilt det uten meg, eller? Et par ganger. Ja. Og det jeg synes jo, det er jo et spill som er ganske sånn uoversiktig hvis du ikke har spilt noe lignende før. Da skjønner man ikke så mye. Jeg hadde jo heldigvis en god mentor i Simen som forklarte meg en god del. Du er en slags hero, da. Så er man 5 stykk på lag hvis man spiller på internett. Man må spille mot 5 andre. Og så bruker vi da Skype, Simen og jeg, og så snakker sammen over Skype. Så vi kan liksom planlegge litt sånn hvor vi skal gå. Det gjør jo spillet mye enklere, for da slipper du irritere deg ved andres dårlige valg. Da kan du ta eventuelt gode eller dårlige valg sammen. Ja. Så har man sånne... Ja, man skal rett og slett ta over en base og forsvare sin egen base. Ja, veldig, veldig, veldig kult. Stortrives med det. I tillegg, så var jeg inne på App Store denne uka her, for å sjekke liksom, hva er det som er topptrend denne uka her. Sånn. Det kan det ha noe med at du var på App Store fordi du også har kjøpt deg en flunkende ny iPhone 7? Det er mulig, det. Viser den frem her til de på YouTube. Dere vet jo hvordan den ser ut de aller fleste her i verden, så det er ikke mye å vise dem. Jeg har lastet ned Eat Message. Eat message, det er det dummeste. Det er det som trender, det er det som er øverst på trendlista. Jeg skjønner ikke helt hvordan, hvorfor det finnes. Du sender en melding til deg selv, så trykker du på en sånn fyr med ører. Apekatt, ja. Og så skal du komme deg inn, gå inn i skjermen der, Andreas. Ja. Skal du beskrive hva du gjør? Du gaper opp. Jeg gaper opp, og så får jeg kastet noe frukt mot meg. Ja. Det spillet er at han skal kaste i kjeften min, liksom. Ja. På prøve. Konseptet så er... Så tok han et gøyalt bilde av meg. Konseptet er rett og slett at du skal åpne munnen, da får du lepper og tenner. Skal du åpne munnen sånn fysisk, og så skal du lukke munnen når du har lyst til å spise ting. Så må du lukke munnen, så spiser du frukt som en apekatt kaster opp til deg. Kaster opp? Eller kaster opp? Kaster opp. Dette her er sånn spill på message-rappen. Ja. Ja. Som er helt sånn, det er litt sånn som det vi spilte på vår tråd inne på. Ja, så der Arrow, ja. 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 Men det er jo helt håpløst ubrukelig egentlig. Skal jeg få den tilbake, Mats? Du henger det opp? Jeg har også lyst til å prøve en iPhone 7 din. Ja, men
Da, mens Mats gjør det, så kan jo vi ta ei litt av Jingnet, og så skal vi snakke litt om spill, som vi da rett og slett alltid vender tilbake til, alltid har over nede i ryggsekken med gode gamle spill. Ja. Kjør Jingnet! Samspill. Jeg snakker i råke, jeg råke, jeg råke, en råke som i en råke, håråke, åråke, v råke, d råke som i en råke, åråke, dobbelt, l råke, i råke, dobbelt, v, e råke. Nei, det er ikke dobbelt v råke. Ja. Dobbelt v råke. Da vi tilbake etter Jignett. Jeg glemte jo at vi skulle jo høre på Frost, min Andersen, anmelde et spill. Oi, bonus. En liten bonus, ja. Og det spillet hun har anmeldt, skal dere rett og slett få høre når jeg trykker på play her nå. Hjertelig velkommen til Frost Andersen anmelder ukas spill. Denne uka skal jeg anmelde Rain Man Adventure, som er et levelspill, altså et spill der man er en karakter som går gjennom forskjellige brett, kan du si da. Så du skal runde forskjellige brett med tasks. Jeg kommer logge meg inn, eller ikke logge meg inn, men jeg kommer meg inn på spillet. Det er nydelig visuelt, med noen flotte blomster, og noen egg som man skjønner at man skal samle inn etter hvert. Og så velger man karakter. Man velger en, man er en sånn søt liten fugl av noe slag, eller noe sånt. Og så begynner spillet. Og det er veldig, veldig enkelt, egentlig. Det er bare tapping på skjerm i forskjellige retninger, utifra hva du vil, om du vil hoppe, om du vil angripe. Og så er spillet egentlig ganske selvforklarende. Du skal samle noen sånne gyllene fluer og noen egg, og så får man masse poeng utifra hva man hopper på. Sånn, man hopper og tar på ting som skinner, og så får man poeng. Jeg spilte dette litt mens jeg ammet, og jeg har allerede lyst til å spille det igjen, og spille det mer. Så neste gang jeg ikke ammer og har to hender ledig, så tror jeg jommen i meg skal spille Rain Man Adventure. Jeg gir det 4,5 skinnende ting av 5. Ja, så det er jo, hun glemte å si at hun spilte jo på mobilen. Ja, riktig. Det er derfor man tapper. Ja, på skjerm. På skjerm, ja. Og så har hun jo ikke hatt tid til å spille så veldig mye av ting i det siste, fordi at hun ammer jo mestparten av tiden da. Ja. Det er en ammespesial, hvor hun bare ammer spill som man kan spille mens man ammer. Ja, det er det. En håndspill. Det er det det er akkurat nå. Og så er det jo sånn... Ammespill? Ammespill? Ja, det er meg, Eldar Vågan. Eldar er det! Ja, da stemmer det! Simen reagerte på at det hun valgte jo en ful, og ikke Rayman, som er en kroppløs... Men kan det være... Altså, jeg bare lurer på hun sa at Rayman er en ful. Nei, hun valgte seg en annen karakter enn Rayman, for det kan du tydeligvis gjøre i Rayman Adventure i starten. Det banker på her. Ja, det er bankepare fra den luka. Yes. Tomdor? Tomdor, skal du åpne opp da, hør om han har noe å si, han Tomdor. Hallo? Tomdor? Jeg måtte se løn, jeg fortsatt i Europa. Jeg har sett Marias menn, hvordan var det å kysse? Lukk den, lukk den, lukk luka, lukk luka. La oss ta en, mini-jignet. Og så gønner vi på inn i spill som vi har i ryggsekken. Samspill. La oss snakke om spill, som vi alltid vender tilbake til. Etter halvtime skal vi... La oss snakke om spill. La oss komme oss til tema. Jeg tror et spill som mange her har kommet tilbake til flere ganger, få høre, Simon, er jo Super Mario-serien. Hvor mange her... Altså, for meg er det Super Mario 3 og Super Mario World, altså det siste på den vanlige Nintendo, og det første på Super Nintendo, som er liksom mine go-to-Super Mario-spill. Ja. Men jeg har faktisk aldri rundet dem. Har noen av dere rundet Mario 3 eller rundet Super Mario World? Rundet Mario 3. Ja. Jeg tror jeg har kommet til Fiskeverden og that's it. Ja. Fiskeverden level 3, du må da gjennom tryllefløyten, du får den to tryllefløyten level 1. Jo, men, ja, men det er greit, men jeg får tryllefløyten, ikke sant? Ja, jeg har også rundet den normalt. Men har du da spilt liksom, for den får man kanskje ja, i verden 1, ja, ikke sant? Ja, for to stykk. Ja, har du da spilt verden 2 og 3, eller har du bare hoppet til level 4? Jeg har gjort begge deler. For å skynte meg gjennom, så har jeg spilt tryllfløyten. Men, ja. Men jeg har også rundet det på normalt vis. Altså gjennom alt. Ja, for jeg har jo aldri hatt tilgang til Mario 3 i voksen alder.
Eller sånn, det har jeg sikkert hatt, men jeg har aldri kjøpt det da, dere skjønner hva jeg mener. Ja. Så jeg tror at hvis jeg skulle spilt det nå, med mine voksne spilleskills, hadde jeg bare bam, rundet henne. Ja, men det litt vanskeligere enn man skulle tro. Er det det? Ja, det er veldig gøy. Det fortsatt veldig gøy, og det litt vanskeligere, fordi også i tillegg så man blitt mer vant til litt mer følelse med kontroller. Ja. Det litt en egen måte å spille den der gode gamle Super Mario på. Ja. Jeg har, nei, altså, jeg en, av en annen kaste, over eller under, det vanskelig å si, men jeg... Jeg liker ikke sånn plattformspill, altså. Eller levelspill. Nei, så, det, så jeg har virkelig nesten aldri spilt Super Mario. Nei. Jeg var en jævel på Duck Hunt, men Super Mario. Dauf. Faen, hva gikk. Duck Hunt er jo... Nei, så det var jeg helt... nei. Det, jeg har lite kjærlighet. Men vender du alltid tilbake igjen til Duck Hunt? Nei, det jeg vender tilbake igjen til, ja. Spillet jeg alltid vender tilbake igjen til, ja. Er et spill med mange navn. Jaha. Det kalles både Gul Bolle, Dronningskål, ja. Og La oss lage fantasi og spille det. Ja. Det er det det heter. Hjemme hos oss. Brettspillfantasi. På en måte der man skal, altså det er jo først og fremst det gul bollespillet som ja. Vi har snakket om mange ganger tidligere. Vi er oss fire da der, og skriver fire lapper med ting, navn, personer, gåter, kanskje gåter, forskjellige ting, legger det opp i bollen. Og så spiller vi flere runder. Første runde som spiller alias, der vi skal forklare det som står på lappen uten å si hva som faktisk står på lappen. Neste runde er lignende på å spille fantasi. Alias bare med ett ord. Ja, det er alias bare med ett ord. Ja, ja, så dersom du liksom hadde solkrem som var ordet, så kan du nette på de sånn beskyttende. Ja, ikke sant. Ja. Og siste runde, på den vanlige runden da, er å gjøre det med miming til slutt. Ja. Og så har du håndmiming som jeg innvå. Ja, ikke sant. Runde fire. Ja, og runde fem, den som gjetter må lukke øynene og bare høre lyden. Ja. Det er kjempegøy. Det er morsomt runden. Ja, og runde 6, som vi nå fant på, må prøve å lage en lukt. Må prøve å finne lukten. Og det, men ikke sant, og det her som var poenget mitt også, at det finnes alltid nye måter å spille det spillet på, så du kan vende tilbake igjen hele tiden. Ja. Så det er jaggu, altså. Til og med etter, jeg har spilt det kanskje i 15 år. Spilte du noe i Tromsø på familieselskapet ditt? Ikke i Tromsø på familieselskapet mitt, men jeg spilte det i jula. På ditt, med din familie, Tromsø er jo din Frost Andersen sin familie, mens ja. Jula var kanskje sammen med din familie da. Ja, var sammen med min familie, men vi spilte det med mine Molde venner. Ah, skjønner. Vi var i Molde. Ja, jeg må si at selv så vender jeg jo sånn, jeg vender jo ikke tilbake til Super Mario, for jeg har ikke muligheten, for jeg har ikke en konsol, men nå får jeg snart den der Nintendo Mini, så, som jeg skulle ha fått for lengst, men da kommer jeg jo til å vende tilbake til det. Men for meg er det god gamle FIFA. Rocket League er ikke noe jeg vender tilbake til, for det har bare vært har tiden, ja. Men FIFA vender jeg alltid tilbake til. Men du vender aldri tilbake igjen til liksom FIFA 07. Nei. Du vender alltid tilbake igjen til, altså du vender frem til det nye. Ja, det er sant. Men man utvikler akkurat som gul bolle. Det er jo ikke sånn at du går liksom, herregud, skal vi spille en runde FIFA 08 eller? World Cup? Nei, det er sant. Så sånn sett så er det jo feil å si jeg vender tilbake, men jeg gjør jo på en måte det. Det er jo samme... Ja, det er som å si, du spiller jo ikke fotball lenger, fordi du bruker jo ikke en god gammeldags lærkule. Nå har du laget av mer andre materialer. Jo, du spiller jo fra fotball. Men vi er vel tre av fire her som har kjøpt FIFA 17? Ja. Ikke sant? Hvem er det? Jeg er ikke det. Du er ikke det, bare jeg og du da. Men jeg spilte det. Men når var siste gang du spilte det, Ole? FIFA 17? Takk. Ja. En uke siden. Oi, da vender du tilbake. Ja. Si. Ja, men det var, spilte jeg en kamp mot godeste Lars Brum. Lars Berrum, ja. På overnettet. Hvem vant? Det ble uavgjort, og så spilte vi ekstra ganger, og så ble det også uavgjort, og så dreit vi straffekonk. Ja. Og så begynte vi at vi bare snakket på telefon, for vi har ikke sett hverandre på lenge. Nei, hyggelig. Ja. Men nå, jeg bare lurer på, er du interessert i å være med på et sosialt eksperiment? Ja, svarer jeg på det. Gi meg penisen din. Ja, og ta den kniven og skjær den. Nei, for nå har du får jo snart denne Nintendo Minien din, ja. Ikke sant? Med de beste 8-bit-spillene. Ja. Hva om din mini fra Sandersen, ja. Altså din babygutt, ja. hva om du prøver å, så godt du kan, skjermer han fra all moderne spillteknologi, og lar han vokse opp spillmessig sånn som du vokste opp, så han får tilgang til Nintendo, eller Nintendo Mini, og så når han blir sånn 4-5, så kjøper du en Super Nintendo til han, oi, oi. Så han må leve liksom ditt spillliv. Ja, det høres jo
latterlig urettferdig ut, men det høres jo, men jeg skjønner ikke helt, hva skal vi finne ut av det? Om han synes at det gøy å spille. det vil jeg tro at han synes da, siden vi... På et sykt interessant sosialt eksperiment. Ja, men sånn, han tenkte, altså, la oss si at du hadde klart å holde på det kanskje sånn 4 år da, ikke sant? Han var sånn, herregud, Super Mario Bros. Dritbra. Jeg vet ikke hvorfor han snakker fra... Ja, det fordi at du hadde sex med en av denne kostymefolkene på Kile. På linlagret. Men så bare, altså en dag så er han som, han går i første klasse og er med en kompis hjem, altså bare sånn her, Minifus Andersen, skal vi spille PlayStation 5 eller? PlayStation 5, hva det? Hva da? Kjenner ikke til PlayStation 1, 2, 3 eller 4 Han har sier at han femmer Vi kan bare spille Call of Duty Suck my booty Men Andreas, hva slags spill er det du vender tilbake til da? Du, jeg vender vel sånn totalt sett, så er det vel Zelda Ocarina of Motherfucking Time på Nintendo 64. Det er vel det jeg ender opp med, alt i det. Det vender jeg ofte tilbake til. Ja. Ja. Nå spilte du det første gang. Hvor gammel var du sikkert da? 1998. Rundet du det da? Ja, men da var det jævlig vanskelig. Nei, jeg klarte ikke å runde da. Nei. Jeg klarte å bli voksen ved hjelp av noen eldre gutter i nabolaget. Stemmer det? Nei! Nå er det voksen gutt. Det er voksen gutt, Andreas. Sosialt eksperiment. Med noen tips. Ja, det var faktisk naboen min som var veldig mye. Han var yngre enn meg også. Han var bedre selv enn meg. Han var bedre i senga enn deg? Han var bedre i senga enn meg også. Boom! Hvertfall i følge faren hans. Incest, folkens. Men det var en magisk tid i 1998, ikke sant? Fordi det var, for man hadde jo ikke internett, eller man hadde kanskje veldig tidlig internett, men... Man hadde internett i 1998. Infranett! Ja, men uansett, altså sånn... vi hadde ikke internett i 1998. Nei, ikke vi heller, men det fantes. Nei, men det var sånn her... Men det der... Fy faen, Andreas. Jo, men det var en magisk tid. Man var i skolegården, ikke sant? Andreas, takk. Og bare sånn... Diskuterte dungeons på sånn... Jeg har ikke funnet den der greia. Ja, ja. Nei, du må bare gå bak det skjulte hjørnet der borte. Ja. Jeg er ganske sikker på at han jeg gikk på ungdomsskolen med, han var også fra Ålesund. Har du ikke funnet Dungeon Stone, som er i Death Dungeon? Hva? Er det det her? Ja, ja, jeg er Andreas Tønnesland, 13 år. Nå vanker det på igjen, gitt. Ta opp noen luka, ja, Mats. Is og insom. Jeg vil være en av Marias min. Du, kan jeg få høre, hvor stort er det her nede i kjelleren? Det er kjempestort. Hør her. Hallo? Hallo? Jeg lukter. Lukk lokket. Men Simon, hva er det du vender tilbake til da? Sa du det? Bortsett fra Super Mario? Ja, men du vender jo ikke tilbake til det. Jo, du vender jo tilbake til disse andre Super Mario 3. Nå ja, henger jeg med. Men jeg tenker også nå i fremtiden, når jeg har min nye Nintendo Switch, ja. Så har jeg tenkt at det skal være et. Fordi som så skjedde for de andre, så sparket mikrofonen med armen opp hele mikken. Det skal være et av de spillene jeg skal laste ned til min Nintendo Switcheroo. Et annet spill jeg alltid vender tilbake til, kommer jeg på nå. Det er gode gamle Kabal. Jeg mener alltid til Solitaire. Nå mener jeg håndkabal. Det er ikke noe ingen kortstokk. Det er Finland. Det er håndkabal. La meg ta en håndkabal. Jeg mener med vanlig kortstokk, som du kan fysisk føle på. Det er flert å ta en håndkabal. Det er en interessant liten fun fact. Siden en gang i tiden var fun fact Mats. Få høre pappa Mats. Da forsøkte jeg, i forrige uke så skulle jeg prøve å skrive en mail til noen på engelsk og si sånn, beklager at jeg ikke har svart. Det har vært litt av en kabal å få det her til å gå opp. Ja. Og da skulle jeg prøve å oversette cable. Og det oversettes med solitaire. Oh, this is... Hva skrev du da? It's really been a solitaire. Ja, yeah, it's really been a sier solitaire to make this go. Nei, du sier jo ikke det. Men det oversettes. Det oversettes sånn. Det, men skrev du det? Nei, jeg gjorde ikke det. Skulle du gjort? Jeg måtte bytte. Hva sa du da? Nei, jeg tror jeg sa bare sånn, this has been a rough week. Mentally and physically. Nei, det vet du om jeg skriver. Sexually. Men er ikke det snart at engelskmennene, og også andre land som snakker engelsk da, kalle ikke kabals. Har et navn for kabal? Jo, men solitaire er jo... Ja, men det er jo et liksom... Det er kabalspillet. Ja, det er kabalspillet. Åja, sånn ja, du mener... This mess, liksom, denne kabalen. Ja, ja så liksom, vi har, altså, når vi spiller kabal, så finnes jo mange typer kabal. Ja. Du har solitaire. Kabal. Du har kabal. Spider. Du har det der... Klokka. Ja. Masse forskjellige typer kabal. Ja. Men på engelsk så finnes ikke en samlebetegnende navn. For kabal? Jeg trodde bare det var solitaire. Kabal har mistet betydning. Ja, men skjønner du problemstillingen her?
Du kan ikke bruke det sånn som på norsk, men det det på mange ting. Det lang... Du skal ikke kaste stein I glasshus, det noe man sier... Nej, det är inte så lätt att översätta. Det är så kabal. Jag skönjer att det liksom att själva uttrycket, det är liksom en ting, men det är att engelsmännen inte har en paraplybeteckning på spel man spelar alene med kortspel. Kan man inte bara alltså har du googlat det eller? Ja, han sa jag googlade lätt, men jag googlade lätt. Jag googlade bara kabal. Nej, fan. Jag sökte på kabal och jag sökte på översätta kabal. Litt sånn Google Translate. Ja. Men så sånn, solitaire is a blank type game. Altså, skal vi søke opp det her? Hva finner Wikipedia? Nei, hvis du skriver, hvis du skriver liksom, få kabalen til å gå opp, ja. Hva får du da på Google Translate? Make the solitaire go up. Make the solitaire go up. Finner du noe ut av noe her, Peppe Simon? Vel, la oss gå igjen på min Nå har du blitt akseptert Simon har tatt I seg kallenavnet Løpep Det heter bare card games ja, men det jo Og in the US, the term solitaire is often used specifically to refer to solitaire with cards Altså, solitaire kan være en... Så da kunne du ha sagt det. Ja, solitaire with cards. Altså, det selve liksom handlinga. Ja, så solitaire. For oss jo solitaire den ene Men jeg tror ikke at det også... Altså, men, dette her har vært Språkhansen på NRK P2. Vi slår tilbake til samspill. Føler vi at vi runder av den biten med spill vi vender tilbake til? Ja, jeg kom på at jeg også har vendt tilbake til to andre spill. Ja. Monkey Island spiller. Ja, kan du si det? Ja, den jeg vendt tilbake. Og jeg har vendt tilbake til Day of the Tentacle. Ja. Har du vendt tilbake igjen til. Og den der Indiana Jones spiller. Ja, og når du inne på det, Angry Birds laster jeg sletter og laster jeg ned I titt og uttid, holdt jeg på å si. Jeg går litt lei, og så sletter jeg det, for det... Og så kan du ikke drikke vodka hele tiden, så du må finne noe annet finsk. Ja, det jeg må. Bastu har jeg ikke råd til å kjøpe eller lage inn. Og Nokia jo drit! Og så Texas Hold'em-spill. Det har jeg også en tendens til å slette og laste ned igjen. Ah! Spillegalskap, Mats. Nå tror jeg kanskje jeg har tømt påsene. Ja. Og Kotor. Knights of the Old Republic. Star Wars-spill, rollespill. Det har jeg også spilt flere ganger. Ja, men det sånn millionær Ludo, de tingene der. Det veldig sjeldent, men man vinner jo alltid, eller jeg vinner alltid tilbake til det når jeg sammen med hytta mi. og meg selv. Og du har spist sånn der hoppe på steinespill utenfor hytta di hele dagen, og så... Så jeg ferdig med back. Det. Fiskesprett. Men, ja, men du har bare sagt, jeg har dere andre tømt dere? Nei, jeg går for Zelda. Du har bare Zelda. Nei, da, jeg har tømt PlayStation 1-spill og noen sånn Air Combat, for eksempel, med verdens beste soundtrack. Det PlayStation 1, veldig, veldig fett spill Hvor du jagerflypilot, og du kan oppgradere flyene dine Og det bare kjempefett Og Fighting Force Ja, det kan man se Fighting Force, det beste slåsspillet som vi har laget noensinne Demon Cars, et spill som jeg har lastet ned Jeg tror det heter Demon Cars Jeg glemmer alltid hva det heter De bruker jævlig lang tid på å søke det opp Og så finner de det igjen, og så blir jeg jævlig skuffet For at det ikke så veldig bra Men det I hvert fall, det bildet jo en sånn der Det bildet på spillet en som kjører bil en sånn jævelfigur som kjører bil Helt rødt hode Ja, ja Hvis dere husker det, så Pac-Man og flipperspill også Det vender jeg flipperspill. Tilbake okay. Men da har vi da, føler vi har tømt oss La oss lage Simen til en spillkarakter Kjør Big Net Samspill Vi Jeg har tatt opp Denne lille skiten da som vi da skal rett og slett lage en ny karakter, det Simon Jeg kan jo si raskt oppsummert Så det jo da fra forrige uke, det deg Tom Dor Du narr, du en bar, du av yrke narr, av klasse bard Du av rase, du en giant, altså en kjempe Det stemmer det Du hadde da styrke, altså angrep, fikk du 8 av 10 Smidighet, agility, fikk du 2 av 10 Stamina, utholdenhet, fikk du 8 av 10 Charme, fikk du 3 av 10 Hell, altså lykke, altså flaks, fikk du 2 av 10, og intelligens, overraskende nok, 9 av 10. Våpen I hender var en lutt, rustningen din var av hemp og høy, og du hadde en liten ting I lomma, og ja, hva var det? For deg, svære, nei, små brødsmuler, for alle oss andre, brød. Ja. Så det var da forrige ukes Tom Dor. Denne gangen skal vi gjennom nøyaktig det samme. Vi skal da lage Simen til en spillkarakter. Og navnet ditt føler jeg fint å komme tilbake til. Ja, etter hvert som vi blir kjent med ferdigheter og egenskaper. Ja. Men det vel et eller annet med PP. Ja, jeg føler jo også at det noe der. PPs. Men altså, yrke.
Dobbel P. Jeg skriver det til parkering, som Mikkel så fint sa sist. Ja. Så det blir PP. Men du må være med et sånn tøddel over ene. Ja, det der jeg tok noe vesene. Jeg tar det av alle ene. PPS. Så hva slags yrke føler vi? Vi kan jo selvfølgelig ta litt fra virkeligheten hans, men også litt sånn som kunne vært gøy å sette Simon som en karakter. Det ble jo sist foreslått smie, at du skulle, yrket ditt skulle være smie, som ikke går an, men smed. Jeg synes jo at godeste... Baker. Ja, baker eller smed. Jeg føler det må være noe sånn håndverk. Ja, ikke for å få purre planene våre her, men jeg tenkte munk. Sånn der, ja, det også. Sånn der, sånn, også så tenkte jeg sånn veldig sånn iherdig munk, som går sånn, du må høre på meg, du må forstå det jeg har forstått, sånn, den store vrede er på vei. Sånn ja. Kjettermunk-aktig. Ja, litt sånn munk, ja, jeg kan det passer litt med munk. Er det fordi jeg skaller litt kjøkk? Nei. Nei, det er fordi du har tilbøyelig til små gutter. Ja, det sa jeg. Ikke til små gutter, for men, små gutter. Altså, vi har altså da munk, baker og smed. Det er som en gammel sånn, det var munken og baken og smed. Andreas, hva liker du? Du, jeg... Jeg er tilbøyelig til å gå over til munk, ja, altså. Ja, jeg er ordentlig det. Men skrives det med U eller O? U, ja. Munk. Det er munk. Yrke er munk. Det har jeg. Det er O. Er det nei, U. Munkholm. Munk. Det er nytt for meg at det er liksom et yrke. Jeg har aldri tenkt på munk som et yrke. Nei. Jeg må bare si, jeg synes det er gøy at du valgte å, når du skulle skrive munk, så skrev du med en H. Så det ble hunk først. Åh, oh, han er hunk, der er det her. Men klasse da. Jeg tenker jo liksom at han er... Han er ikke sånn, han er en dverg. Ja, for det tenker jeg er rase. Ja. Oh, ja, det er rase det, ja. Sorry. Dvergemester, dvergemunk, munkedverg, dvergemunk. Dvergemunk, som er liksom sånn, vi ser jo for meg at du er sånn, vi ser kanskje for meg at du er kriger da. At det er liksom sånn der, når ord slutter å funke, så er du bare sånn, klang! Ja, en dvergkrigemunk kan jeg gjøre med altså. Men veldig sånn pratete. Pratete kriger? Ja. Ja, men da er han mer sånn, hva heter det for noe, sånn hepp da, for krigerne? Ja. På mange måter sånn som Braveheart var før herren sin. Ja, bare at du ikke er med ute i krigen. Du står liksom bak og venter. Så hjelper til hvis du blir krise. Men går vi går for dverg, eller? Litt, han var jo kjempe sist da, Andreas. Men det er litt morsomt, ja, men fuck it. Det er jo gøy da, all humor altså, ligger all humor ligger i kontraster ja, så du er dverg. Det er fint, altså du er munk. Prater til kriger, som er dverg. Men er han diplomat? Nei, det blir ikke det da. Prate til kriger, det høres. Altså, det er kriger, så er jeg kriger. Det er så enkelt er det, liksom. Det er jo ja, du er kriger i gang. Akkurat sånn jeg også tenkte at han var. Altså, jeg føler at det er litt sånn George. Forstanse. Ja, bare at ja. Du som blir sånn sinnet for sånn... Ja, ja. Sånn, hvis noen betvirer at jeg er kriger, sånn, jeg er kriger! Ja, det er akkurat sånn det. Diskutør. Ja. Styrke. God gamle angrep. Hvor sterk er Simon? Altså ikke Simon, men munken kriger. Du, navnet for øvrig. Hva med, en var det jeg skrev nå, skjønner du. Hva med Pepe Costanza? Det er jo ikke Dungeons and Dragons navn det. Ja, det er kjempe. Det er ingen som har det. Pepe Costanza, hvor er du? Nei, det kan det være Pepe del Costanza. Altså, det er jo ikke Il Dungeons und Il Dragons. Hvis det er i Spania, kanskje. Hva med Pepes Costanza, da? Nei, det er jo ikke mindre. Hva med bare Pepe, da? Pepe C? Ja, Pepe George. Yeah. Pepe George. Pepe George. Du kan jo være en sånn der... at du kommer fra en sånn øy ut forbi kontinentet. Litt sånn som... Har du ikke sett The Princess Bride? Nei. Den filmen? Han, der er det jo en sånn en som heter... I Montoya. Ja, You kill my father. Jeg kan hette Inigo del Montoya. Nei, ja. Inigo del Montoya ja. Altså, Pepes il Costanza ja, så han kunne jo det kunne vært en Pepe de Costanza. Pepe de Costanza. Du er best på spansk, Mats. Er det del eller ill? Eller? De Pepe de Costanza. Kjent for Vandelay. Tilbake til styrke. Hvor sterk er denne munkedvergen? Jeg tenker råsterk. Jeg tenker jeg også. Jeg tenker, her er det... Det er, for, jeg kan... det er styrke, det er 10 av 10. Ja, ja, ja. Oi, alle er på 10 av 10. Yes. Hva men vi får se altså på resten, Simon. Da er det smidighet, altså agility.
Oh. Nei, det null. Ja, vi skulle gjerne ønske at det fantes sånn bare ved siden av sånn innbildsmidighet kontra det er reell smidighet. Ja, for sånn 10 i innbildt. Ja, smidighet. Jeg skriver det ned i sånn 10. Innbildt veldig smidig. Innbildt smidighet. Det det han har i påsen. Jeg kan, men sånn, hva det som er sånn? Ja, men du klarer ikke å hoppe over den der, bro. Jo, jo, se nå! Ja, ja. Det, det er jo. Ja, men jeg ser for... sånn... Se, jeg usynlig. Nå jeg usynlig. Så der hvor vi andre har liksom 7 nakkevirvler, tror jeg vi har, så har du 1. Så det gir deg altså... Du har 10 innbilt smidighet, men du har... Det må bli, kan ikke ha 0, da. Nei, kan ikke ha 0, for da klarer jeg jo ingenting. En i smidighet. Så det altså utholdenhet, da. Hvor utholden føler du at denne karakteren her er? Jeg tenker at syken... Altså, en ting den kroppslige utholdenheten, som jeg tror ganske høy. Jeg tror det kan være på 9. Ja, men jeg tror det veldig lav, sånn lav tålmodighet. Det der Konstanze kommer inn. Ja. Så, og blir veldig sinnet, så ja. Venter lenge. Ja. Nei, jeg kan ikke vente! Et vei opp da, på en måte. Han jeg føler, tåler mye, men... 5, føler jeg. Jeg føler ja. Midt på 4. Ja. Føler jeg. 4? Mats? Ja, jeg tror jeg enig på 4, altså. Ok, så vi går ned til 4, greit. Ja, da det 4 på stamina, altså utholdenhet, så det skjerme, da. Hvor charmerende er det? Altså, han er jo ikke så gjerne den fyren der. Altså, sånn sur fyr som bare er muskler med én ryggvirvel, liksom. Det er, Samtidig så tror jeg som fyr som blir... Det fort, som du fort finner sånn der inne på barn, som sitter sånn, ja, jeg kommer da, jeg skal bare snakke ferdig med kule fyren her. Man har jo, må huske at han munk, da. Ja. Han har jo alltid dette korset rundt halsen. Ja. Halset. Jeg har alltid tatt på Gud, jeg. Elsker Gud, Jesus og ingen der. Tomdor. Man skal tenke på, skjermen til Tomdor var 3. Det må da være høyere skjerm på en fyr. Jeg tror vi snakker 6, kanskje. Ja, jeg vil si 7, kanskje. Ja. Oi, oi, oi. Ja, ja 7. Nei. Nei, hva tenker du? Da går jeg ned til 5, så da blir det 6. Så blir det 6, da. Ja, fordi at han kan charmere seg ut av situasjonen. Eller han er litt sånn som i Ringenes Herredvergen også. Mm. Som er jævlig... Han sier det han mener, kjapt og tydelig. Og så blir man liksom sånn, ja, for faen, det er et godt poeng, da. Ja. Så er det liksom litt charmerende likevel. Jeg tror man blir glad i han etter hvert. Ja. Men man blir ikke så glad i han i starten. Han er litt sånn som deg, Andreas, som ekte menneske. Ja. Så er det flaks, altså hell. Er dette en fyr som har mye flaks? Ja, det må ha ingen smidighet. Fyren må jo være kjempeheldig. Det er sånn, oi, det for, for da er det jo sånn. For da, hvis jeg har mye held, så er det sånn. Se nå, jeg skal hoppe over den muren her. Dunk, og jeg knuste muren. Se, for en feil. Det er det jo selvfølgelig, ja, altså, han har mye flaks. Og det veier opp, ja, liksom, ja. Og så må han også forsvare den innbilte smidigheten, ja. Han tror det var med vilje, ja. Litt sånn Don Quixote, egentlig, ja, ja. Men hvor flaks, er det 10 flaks, liksom? Nei, 8, for han går litt på trynet blant annet. Ja, 80 flaks. Da blir han kjempesinn, da. Ja. Men han er så sterk, og har sikkert så mye hjerneskader og sånn, så det går greit av rikavern. Og så kommer noe som jeg føler er selvsagt, intelligensen. Ikke veldig. Nei, den er ganske lav. På en 3, eller? Åja, jeg vil si 1, ja. Ja. Men, hva, men han kan jo snakke. Se på meg. Han kan snakke, men ok, men hvis han der som vi møtte nede i Kjærlighets da, Tomdor, var en 10'er på, nei, 9'er på intelligens. Ja. Han jobber seg oppover. Ja. Ha, jo, men altså, det er jo, ja, ja. Nei, men jeg er enig i 2. Nei, 3 mener jeg. 3, 2, jeg sier 1, da havner vi på 2 intelligens på PP. Så PP, han er 10'er i styrke, han er jævlig sterk og veldig heldig. Med sånn halvskjerme. Når det gjelder smidighet, intelligens og utholdenhet, så er han sånn, åh, jeg orker ikke. Hva slags våpen har de igjen da? Er det kors? Du må ha det kors av noe slag. Ja. Drekors. Kan jeg få jeg til å komme med forslag? Ja, ja, selvfølgelig. Hva med en stav som er formet som kors, men så er det liksom på korsarmene, liksom, ja. Så er det sylspisse kniver. Så man har bare teipa. Jeg ser for meg at du har en sånn krokket kølle. Vi er i Dungeons & Dragons-verden. Jeg har ikke noen krokket kølle. Jeg ser for meg trekors av noe slag. Men jeg tror ikke han har intelligens til å lage med sånne knivblader på sidene. Ja, men altså, hør nå. Han er bare fordi det er sikkert noen som har spilt noe Dungeons & Dragons, og jeg vet at det er ikke det vi driver med, men nei, vi lager bare karakterer. En krigermunk som er veldig sterk, men ikke smart, han må jo ha et eller annet våpen som han kan delge med. Ja, jeg tror du har kjetting med kule.
Kjetting med kule, ja, så, men, ja. Du har to stykk som er bare sånn nå blir, nå er jeg faen meg nok. Og så begynner du å snurre sånn. To kjettinger med kuler, ja. Ja. Mål, er det som heter mål? Nei, ikke morningstar, for det er jo sånn, bare, ja, en sånn. Men det er nesten, ja, det, men jeg husker ikke hva det heter, ja. Du har jo sånn der flail eller hva, ja, ja, ja. To kjetting med kuler, ja. Nunchako, bare ikke nunchako, nunchako. Har han rustning? Nei, men jeg visste han. Han har sånn lag, ja, med sånn skikkelig sånn tjukk hud. Ja, lag med tjukk hud. Nei, men han har sånn, han har sånn, sånn som ser ut sånn elefanthud. Kjempetykk. Han sover ute liksom. Ja, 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 ja. Han sover i solseika. Ja. Jeg trodde jeg var inne. Og hva finner vi i lomma hans, når vi vrenger lomma hans? Åh, der tror jeg det er sånn bilde. Kyllinglår. Ja, så tror jeg det er sånn bilde. Jeg tror han har et sånn der... Ett sån där en sån ikon. Jag drar som en sån där en sån vacker sån sån kärlekshistoria. Ja, Billa är en väldigt vacker prinsessa. Ja, inte sant? Ett eller annat sån. Söstra mig. Är det inte pizza? Det man finner i lomma? Det är väl inte. Han har pizza. Han har det prototypen på första pizzan. Det är lefse med kyllinglår inne. Ja, så har han brillene. Brillene sine. Han nekter att bruka. Fordi han har bare brukt det, så han økte grensen, smidighet og uttalt med flere briller. Nei, jeg gikk ikke bruker briller! Nei! Kjempestugge briller. Og har minus 17 i styrke på begge. Så altså, hils på Pepe de Costanza, Munch pratende kriger som dverg. Han har en i styrke, han har en i smidighet. Nei, jeg har ikke en i styrke. Nei, unnskyld, han har 10 i styrke, han har en i smidighet. Han har 4 i utholdenhet, 6 i skjarme. Han har ganske mye flaks, for det han 10, men han er dum som et brød. Han har 2 i armene, han har 2 kjettinger med kuler i tuppen som han klikker med. Og så har han et lag med hud som rustning i lomma. Finner en god gammeldags lefse rullet inn i kyllinglår, eller omvendt, kyllinglår rullet inn i lefse. Han har et par briller som hadde gjort han genial, men de velger han ikke bruke. Og han har et bilde som følger han rundt omkring som et ikon. I tillegg så har han 10 da i innbilt smidighet. Så da kan du gå ned i luka sammen med åpner luka, Mats. Ja. Hallo, hvem er det nede? Og lukk igjen. Yeah. Og det var rett og slett det vi rakk den, ja, uka her sånn. Level 62 har rast av gårde. Ja, fy faen, det gikk som en vind altså. Takk til Mats, takk til Simon, takk til Andreas, takk til meg selv, takk til Monster. Kan jeg bare få lov til å bare appellere til våre lyttere? Gjør det. Ja, kjære lyttere, jeg elsker dere. Jeg kan ikke leve med å være Peppes Simon. Og hvis jeg ikke får lov til å være Wikipedia Simon, så vet du hva, Isabel, hvis du hører på, eller noen andre lyttere, send inn et forslag på et nytt kallnavn da, Isabel. Ja. Eller andre. Ja, og hvis dere vil, vær så grov dere bare vil ja. I jakten på et nytt kallnavn. Og så må jeg jo, da har jeg glemt å beklage i starten, men beklager for forrige episode, forrige level, at Simens mikrofon faller ut etter 30 min. Jeg skrev det også i denne episoden, men jeg har gjort det beste jeg kunne, for, og sa det også med en liten prolog, det beste jeg kunne for å klippe det greit. Så var det irriterende, og det litt sånn lyd plutselig, men sånn var det denne gangen. Ja. Utenom det, hopp tjø! Bye, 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 bye! Samspill. Monster.